Inni av vikuatlan kan du skriva på til flokken og gjeva nærmingen noen heimaarbeid. Klikka kalenderen for å velge yngsta dagen. Her velger vi 12. april. Vel tøyman som bøyene skulle knytas til. Skriva heimaarbeidet og i oversta tøyen vi iveskriftene i heima. Og i nesta tøy vi iveskriftene i skolan skriva to hvert for å være gjørste tøymannen. Minst til å klikka at knøtten dag før overst i høyre hotne for å gøyma bøyene til å skriva. Nyeste skutjan og sast er bøyene i gøymt. Vi har klikka av pilen i høyre sujo av knøtten og vikuatlan og velja vis vikuatlan. Først og et hent viku ivligt i båt til å skriva til nemgane. Klikka kalenderen og vel ta tøyarskøye til innskjøra sutja. Her velja vi 12. april. Bøyene til å skriva til flokken sutjas nå her, og så av vikuatlanene tja nemgane. Om du skal brøyte okkurst i bovenon, først du inn av vikuatlan, inn av kalenderen, og vel retta dagen, og vikommande tøyma. Gjer brøytingane, og klikka dag for overast i høyre hotne. Brøytingane vera gøymtar og brøyte bøyene sutjas nå øysene inn i iveliten vis vikuatlan tja tær og tja nærmingen og flokken.